Vi kommer med oss, det går her, tenker jeg, for det her Lars Petter Nordheim som leder. Ja, det bra. Og huset er langt bak. Han kommer med privatfly, vet du. Ja, men han kommer sterkt annet. Ja, jeg ser. Han har grønn trøye på seg i dag. Og han ligger... Jeg har tro boende i går, så han er i form. Han ligger vidt i feltet. Men du vet, hvis jeg prøvde å få tak i Atle Kålsvold nå tre ganger, for han er ute i løypa, men to ganger har vi hamnet i Eresfjorden. Så jeg tror du...